Hei, folkens. Dette er Prosjekt Erlend her. I dag går det match NM Cup. Tromsdal mot Tromsø. Recap the match. Forrige kamp, Tromsø slo Haugesund 2-1. Det var beste borteseier. Og det er et par gode nyheter. Cissé og Ydre Jensen er tilbake fra skade og sykdom. Han må stå over, så håper han snart tilbake mot Sarpsborg eller next week. Krysser fingra. Så i dag møter Tromsdal på Alfheim. Ja, det var egentlig skulle spille på Tula-arenaen, men det holder på å skifte kunstgress, så det blir ikke klar om 3 uker. Og det skulle egentlig spille på Fløyabanen, men den tar imot kun 600 tilskuere. Så nå er klubben enig mellom Tuil og Tromsø, at det spilles på Alfheim. Well, that's fine. For da er jo Roy på deg på Alfheim uansett. Så vi møter jo Tromsdal, som ligger nummer to i andre divisjon. Tøff lokal lag, så det kan jo by på en spenning. Så det ble jo sist gang et TIL møtte Tuil, var jo 2016. Så dette blir sikkert spennende oppgjør mellom storebror Tromsø og lillebror Tuil. Så hvis Tromsø klarer å slå Tromsdal ved å sikre billett og komme til runde 3, ville vært helt supert. Krysse fingre for at det er Haliland med seier. Er dere klare, folkens? Tid for Norgemesterskap runde 2, Tromsdal mot Tromsø. Here we go. Ja, det var ikke så dumt forsøk fra Ydre Jensen. Litt mer skru i farten, da hadde det gått rett i mål. Men en bra angrep av Tromsø. Det skal fortsette til å gjøre noe med det. Ja, 20 minutter har ikke skapt en sjanse til dritt, men der kom endelig store sjanse for Tromsø. Hvis det Ydre Jensen timet det skuddet der, så det hadde gått rett i mål. Men før eller senere, det kommer til å bli mål. Dette er klare, Tromsø! Høy og til! Holy shit. Kanonsjanse for Tromsdal. Med Stefan Skogman Pedersen som går vårt skudd, men heldigvis så blir det ikke noe mål. Og det er derfor Tuil hadde jo kanonstart for sesongen. Det er derfor må vi ikke miste ballen på midtbanen der. Når angrepet funker ikke, så går Tuil på counterattack. Vi må være våken. Vi må være skjerpings. Vi må være konsentrere seg. Kom an, gutta! Bruk hjernen nå! Ta på arbeidshanskene! Jobba, jobba, jobba! Holy fuck! Og en stor sjanse Tromsdal og Adrian Pedersen, men heldigvis er skuddet går ut. Da får vi av Tromsspiller. Kom an, Tromsø! Nå har jo Tromsdal en masse sjanse. Nå må dere våkne opp, gutter! Fuck sake. Og det er i hvert fall at når TIL får tak i ball og så går på counterattack. For vi trenger jo mål før pause. Hvis ikke så må vi prøve igjen i andre rom. Og så har vi Thomas Boxe, så det er en ny corner til Tromsdal. Bloody hell, mate. Altså, er det corner innkast? Nei, det er corner. Skal vi se. Der heter Tromsø utenfor, så utspilt til Tromsø. Off! Au! Prosjekt Squad, det var en duell.
Da Simon Thomas skulle på vei til fange ball, så kom et utspill Adrian Pedersen med løpende fart, som gjorde at det ble kollisjon. Følger kildene at Tuil-treneren told me at Adrian Pedersen brakk to brudd i kjeven og mista flere tenner. Så derfor måtte jeg hentes ambulanse og kjøre til sykehus. Noen ganger så er det helsa først, og så fotballsekken. Det er litt ekkel scene i hvert fall, men sånn kan skje i fotball. Det er derfor godt å ha en lege, sånn at det beskytter spillere. Altså, ser jo ikke bra ut. For en gang til. Det jeg skulle si, var at når Simon Thomas var på vei til å fange ball i lufta, så kom en Adrian Pedersen med full fart. Det rakk jo ikke Simon Thomas ned i bakken. Jeg tenkte, hvor i all verden Simon Thomas skulle bruke kroppen til? Det er jo keepers jobb å fange ball. Så det var ikke Simon Thomas feil. Alle i verden. Så begge to kom med full fart, og så ble det kollisjon. Så well, all I can say is, I wish Adia Persson a good bedding and speedy recovery. Heart and soul. God bedring, Adia Persson. Well, nå er det pause, så vi ses i andre. Bloody hell, mate. God damn it! Der kommer endelig en andre ny mulighet for Tromsø. Jesper Robertsen følte på skudd, men går utafor. Men det er greit forsøk fra Tromsø. Så det er bare å fortsette å prøve å skape flere sjanser. Følger senere, så får vi mål. Dette er klare, gutta. Simon Thomas! Anders Kjess! Hva er det du driver med?! You dumbass! 1-0 til Tromsdal. Keepertabbe. Forsvartabbe. Anders Jensen. Simon Thomas. Hva er det du driver med?! Snakke sammen! Klossmajor, begge to! Ah! Fuck sake! Ja. Som gjør at takket være tabbe til Anders Jensen og Simon Thomas, gjør at Tuil-spiller henter ballet enkelt rett i mål. Fokus nå, gutter! Vi kan ikke gå på cupsmell på det der! Det er halvtime igjen! Ikke gi opp, Tromsø! Vi har tro på dere! Høy og tyl! Korskala! Pay attention hvor du sender til! Å, helvete! Stopp oss sammen! Oh, shit! Bra fangst redninger, Simon Thomas. Love you, Simon, we do. We love you, Simon, we do. We love you, Simon, we do. Oh, Simon, we love you. Han har bra redning av Simon Thomas. Flaks er ikke så tålig, ass. Vi trenger mål, og det er fort. Det er 7 minutter igjen, og ting begynner å bli dårlig tid her. Så plan B, plan C, Gaute. Og det er fort. Bloody hell, mate. Fader og Betzen! Oh shit! Skårer Tromsdal nå, så er vi over! Da er vi ute av cupen! Oh shit! Tromsdals skudd går like utafor. Holy fuck! Uff. Hadde Tromsdal skåret mål, så er det punkterer kampen, og da er vi i Tromsø ute av cupen.
Men heldigvis så har vi muligheten å utligne til Eden for å bli ekstra gang. That's the only way. Holy shit! Åh, hold på. Nå gjør det en ny tabbe av Tromsø, men heldigvis så har vi en tabbe som redder han. Tromsø! Prøv å ikke rote bort ballen der! Når dere har ball, prøv å bygge momentum, gå på counter-attack, og ta et par tropper inn i feltet, sånn at dere har sjanse å gå på innlegg, hente ballen etter mål, eller gå på skudd rett i mål. Bruk øynene nå! Snakke sammen, boys! Alright, boys and girls. Nå får vi corner. Og det er 7 minutter tilleggstid. Tromsø, make it count! Faders. Theodor Nilsen fanger ball. God damn it! Kan ta og føle på stemningen ut på feltet. Den ser Avstad kommer seg forbi. Å, helsike. Kom det 20 minutter for lang tid? Det å holde hodet kaldt, ikke lage frispark oppå der. Bra, Bassi. Trikset har mange unge gutta på tur. Uerfarne spillere på det her nivået her. Kom an, gutta! Ikke opp, ikke opp! Jesper Robertsen! Hvem har det? Ja, vi får kål! Å, i det feltet! Får nervøs, i hvert fall, samtidig får hjertet i halsen. Hvor faen blir det ball? Jesus. Veldig. Noen teamspillere sa til Erlien. Erlien, ta corner. Ja, ville kanskje lurt at det la ærlige fikse. Ja, det var en tom ball. Nå har vi en ball på banen. Ja! Yes! Holy shit! 93 minutter! Nå skårte Anders Jensen! Anders Jensen og Sami Tavens har gjort godt igjen etter en flau tabbe, 6 minutter. Dere to er tilgitt. Å, herregud. Halleluja. Nå. Har Tiri sjansen. Skår et mål til nå. Eller ekstra gang. Da vinner vi til kampen. En ting! Hør nå. Kjempesjanse for Tromsø. Tromsspiller så innlegg, men Hedda er like utenfor. Goddammit! Hadde vært deilig for målet før dobbet blåses. Fuck's sake. Ja, ser ut at det ble ekstra gang, så vi må bare prøve å score mål. For at vi skulle klare å vinne kampen, hvis ikke. Da er en siste ting. Aldri så likte jeg en straffesparkkonkurranse. Oh man. Ja, det var en grei forsøk fra Antonsen. Skal vi se. Ok, da har vi tatt frispark. Man får litt déjà vu til... Ja, det er litt grei forsøk, men prøv i hvert fall å skru frispark nærmeste stolpen, sånn at det går rett til bål. Det må kanskje jobbe med det på frisparkstrening. Men tanken er god, Kedare. Tanken er god. Kommer stor mulighet for Tromsø. Og se her.
Okay, da er jeg, kjempesjanse, kunne ha gått rett i mål, men traffer via Tromsdal, så vi får corner. I det feltet, boys! Klarert av Tromsdal. God damn it! Ok, da har vi Tromsø på corner. Det er 115 minutter. 5 minutter før det blir straffesparkkonkurranse. Der, ja. Vestlund! Faen, eller? Theodor Nilsen fanger ball i reddan. God damn it! Men bra innlegg fra Tromsø på corner, men vi trenger skikkelig fart for å lure forbi Theodor Nilsen. Oh, man. Well... Vi trenger... Nå må du markere dekkerommet, Tromsø. Få han ut. Bra. Vi trenger et mål. Om det ikke blir mål om 4 minutter, så blir det straffesparkkonkurranse. Finger cross. En til! Well, ladies and gentlemen. Det ble ikke scoringer før slutten av ekstragang. Det vil si... Det eneste måte å avgjøre på, det er en god gammeldags straffesparkkonkurranse. Ha det ellers. Ja, ja. Heldigvis er Tromsø er god på straffespark. Så jeg håper bare at hvis Tromsø taper mot Tromsdal, da er det over. Da er vi ute av NM Cup. Men slår vi Tromsdal, så er cupen er åpen, og vi er i live. Da er cupdrømmen i håpet levers. Og da går vi videre til runde 3. Lasse Nilsen er ute med skade. Fuck sake. Tromsø, vinn dette for Lasse Nilsen. Er det all cast? Ok. Det ble mynt og kron. Tromsø vinner. Det vil si, de tar straffe på A-feltet. På isberget og L-feltet fortsatt Tromsø. Kom an, Simon Thomas. Og resten av Tromsø-gjengen. Dette fikser dere. Heia til! For en nervepirats fotballkamp. Første gang, andre gang var ikke helt suveren. Men ekstra gang fugga bedre. Så jeg håper bare at prøv å ta med god margin der. Fortsatt Tromsø-siden. Og finger cross. Ok, så Erlien tar straffespark. Erlien, det der tar du, kompis. Pirker ballen rett i mål. Og by the way, before straffespark video continues, Tromsdal gjør taktikkbytte og tar ut Theodor Nilsen, og så setter Gummen Kongsson, den tidligere Tromsø-keeperen, som sist gang har spilt for tidlig, det var da 2019. Det var da det tid røkka ned dessverre til Hobos-ligaen. Men han var suveren keeperen, så godt å se Gummen Kongsson tilbake, men nå spiller han for Tromsdal. Men for all del er han en ekte Tromsø-legenden. Så han skulle, det Tromsdal planen er at de setter Gummen Kongsson inn for å prøve å stoppe skuddet i tid. Jeg vet ikke om det ville funke, men good luck with that. For Tromsø har jo veldig gode spillere. Bring it on, Tromsø. Oh, man. Gås ut av dette. Har vi en game changer i Gudmund Kongsov da? Har vært ute en vinterlag før. Kom an, Barry. Dere er fikser du. Skal vi se om han kan bli redningsmann her i år for Tuil. Det går ærlig igjen. Sett han. Yes! Ærlig igjen skårte. 1-0. Spille opp i 1-0. Herlig bra, ærlig igjen. Steffen Skogvang Pedersen. For å ta... Steffen Skogvang Pedersen. Ok, det er han der fra Tromsdal som skal ta straffe. Kom an, Simon Thomas, det der tar du. Du gjorde bra i handkamp og start.
Nei. Du gjorde det bra, redda HamKam I fjor. Du kan gjøre igjen. Det gjør du ikke. Ja da! Han bomma. Langt utenfor skoen på Pedersen. Åh, herlig bra. Noen trøstende ord både fra Kung og Havnan og Ok, hvem neste? Niklas Westerlund. Han skåret jo bra straffe mot HamKam da TIL vant 2-1. Så jeg tror i hvert fall han kan pirke ballet etter mål. Her det peskemålkunder. Get in the goal, you fool. Krysser fingrene da, mann. Oh. Perfekt, Westerlund! Juhu! 2-0. Klinket nesten opp I nettaket der. Ja, hoppet feil vei Kongsan, så gjør at Westerlund skårer mål på høyre. Nydelig. Kaptein Isak Vådebu opp for å ta den her. Isak Vådebu, kaptein til Tromsdal, som skal ta straffe. Kom an, Simon, det der tar du. Blir du helten her da, Thomas? Venter lenge, Vådebu. Nesten Simon tar oss redd han, men det gikk rett I mål. God damn it. Ja. Nå står det... Ja. Kent Are Crap. Antonsen, neste mann på lista for TIL. Ok. Kent Are Antonsen neste mann til å straffe. Nessingen der. Kommer sikkert opp. Prøv å lure Kongsan med å skjøte ballet enten riktig vei eller andre vei. Han skår til venstre. Nydelig, Kent Are! 3-1. Den satt. Einar Næss, neste mann på lista til TIL. Gutten Næss, tøft å stå frem og ville ta en straffespark I køppen. Tromsdal spiller nummer 21, så skal han ta straffe. Thomas mot Einar Næss. Einar Næss, så skal han ta straffe. Kom an, Sarvind, det der tar du. Ja, han bomba! Skulle gå høyt over! Og nå, hvis TIL skårer nå, så vi videre I cupen! Han følte Tuvispillet skulle gå rett I mål, men han skulle gå veldig høyt over. Hvem som tar seg det? Malik Diop! Kom an, Malik! You can do this, buddy! Den vil jeg ta. Åja, han sa han ville ta straffe. Nei, ja. Hvis han ville ta straffe, la han få ta straffe. Ikke noe diskusjon på det. Skal vi se om han setter den her da? Kom av, Balek. Det blir nok jubel I taket her for TIL. Klinker Balek I morgen nå. Opp for å ta det nå da. Sett han. Yes! Ja! Nydelig! Vi videre I cupen! Simon Thomas! Og Anders Jensen, de to tilgitt! Juhu! Holy shit, for en spennende kamp, altså. Nervepinnes. Det var til og med ikke minst en straffesparkkonkurranse, altså. Holy shit. Var redd for at TIL skulle sende oss rett ut av cupen, men heldigvis. Anders Jensen redda Tromsø ved å utligne på overtid på corners. Og så Simon Thomas redda bra, så det gjør at Tromsø lever videre I køppen. Fikk jeg litt grann oppdatert angående Adria Pedersen. Så på Nordlyset viser at han har ikke mistet tenner, men det var brudd I skjeven, så det kan være at han ute I 3 måneder, så Adria Pedersen ønsker deg god bedring. Og nå... Første gang, andre gang, var jo ikke helt fyrverkeri, altså. Men de har jo skapt et par muligheter, og skapt 4-5 muligheter. Så gjør at Tromsø klarte å spille bedre. Så jeg håper at TIL får justering. Det kampen mot Sarpsborg 8 på søndag, og neste runde på onsdag.
neste runde, neste onsdag, det er mot Alta. Så bare fortsett å prøve å spille god margin i Tromsø, så tar vi dette her. Well, hope you liked the video, ladies and gentlemen. Like, comment, subscribe. Dette er prosjektene jeg sier. Ses neste gang i neste video. Vi slapp med skrekken. Golly! Hei!